Hei, Olav! Ja? Skal ikke ta og stikke inn om kebaben på Striba for sånn ordentlig julekebab? Ja, ja, ja. Ordentlig dressing og greier. Ja. Ekstra mye kjøtt, ekstra mye saus for ekstra kule menn. Ja, ja, må ikke bli så mørt og bli sterkt. Må ikke ha sånn der medium pluss opplegg. Nei, det kan ikke ha sånn utlending-mat, nei, det er det. Hvordan klarer utlendinger nå, er det det? Nei, jeg vet det. Det brenner jo i kjeften. Ja. De spurte meg. Hva skal du ha? Skal du ha svak? Skal du ha medium? Skal du ha... Så sa jeg sånn, hallo, er det Glenn Hobbesland du snakker til? En ekte mann? Kjør på med medium pluss, du. Kjør på. Feller meg det brant i kjeften i flere timer rett på, måtte slukke det med en helt usin kalle. Ja, ja, ja. Turborg, he? Turborg er tingen. Skåte i springen. Ja, ja, ja. Ja, medium pluss er vel mer enn den julemiddagen du kan skryde på det året. Ja, men herlig fred, gutter, men det bare feller meg ikke min feil. Satt jeg bare i stua om julekvelden med akkevitten, mens mor og far var i kirka. BOOM! Plutselig var det et smell på kjøkkenet. Går jeg ut! Der ligger Lissi. Hoppa opp på benken. Tok ribben mellom tennene. Føg opp døra. Ut om oss fjell kleiver. FOO! Ja, tog du etter henne da, for å få tag, jo. Ja. Tok bilkrossen fart. BAM! Tok henne igjen. Fant igjen ribba i haugen til Bendiksens savspon inn i loven. Ja, ikke den betulle åttegift? Ja, men gutta, jeg trenger å pipe så helgelig. Jeg børsta bare litt av støvet, slanget den inn i ovnen, og fyrt opp med noe surkål og poteter til mor og far, så gikk det fint, det. Ja, ble ikke det så helgelig suge? Han lukket over dassen og spydde nesten resten av romhjulet. Ja, men gutta, jeg forteller meg forskjellen for deg, og på en ordentlig god tur på byen, da. God kveld på byen. Ja. Hva skal du i kveld for nå, da? I kveld skal jeg se på film med Reidun. Ok, hva skal dere se for nå, da? Love Actually. Love Actually? En film for kjæringer! Ekte menn ser på filmer om biler. Fast and Furious! Reidun begynner å filme så heldig hvis det foreslår han bilfilmer og sånt. Men det blir jo ikke sant. Men feller alle for den samme kjæring trenger ikke bli en kjæring selv, er du? Nei, det skal ikke bli noen kjæring, det er det. Kjæringene skal jo felle meg hver pibe hver eneste gang du gjør noe som er moro. Eneste de gjør, piber. Piber som et grisehyl på nyttårsaften. Hva skal du på nyttårsaften gjøre? Ja, jeg tenkte jeg skulle ta en tur innom Salvesen på Tveide, hører han skal ha en skikkelig fett party med svære Servin Vega, boom, høytalere, masse Smirnoff, masse sider, masse Kalle. Er det ikke sånn at Venke fra Veigrillen Lillesand også kommer? Å, godt om jeg. Venke i Veigrillen Lillesand, hun lever meg veldig godt. Var det ikke hun som heldte en turborg jeg på deg i fjor? Åh, det er noe sånn dame det liker å flørte. Hvor Glenn Hobbesland kommer inn i rommet, så snur hun seg. Ja, ikke galt med sånne damer. Nei, tenk det jo, for noen som laver cheeseburger til deg hver dag. Pølser og hamburger og... Ja, ordentlig veigrillmat hver dag, vet du. Så får vi se for å smelte opp noen ordentlig saftige raketter, da. Ja, på toppe fjoråret, så. Det var ganske fett det, da. Ja, det må ikke bli sånn som i fjor, da. Vi fant den døde grevlingen i haven til Håkedal og satte raketter i kjeften på ham og fyrte på. Det. Ja, hun føg helt forbi morområdet når jeg helt endte bærse. Ja, oppe i barnemognet til Uldal. Vilt og pipen og heller kontakte viltnemnda, for det er det lå dyre kadaverrester i vogna. Ja, lukket der i flere uker og begynte å lukte noe heller i det. Bare sleng et par vondobarn på, som jeg alltid sier. Sleng et par vondobarn oppå. Blir bra. Ja. Ja, men jeg tar med noe hjem. Brent oss og litt sånn sprit til gløggen, så blir det fint det. Ja, og sprit opp gløggen med litt sprit, og sprit opp julekakene med litt sprit, og sprit opp alt med litt sprit. Ja, ta gjerne med 1 tonn alkohol, men ikke, for Guds skyld, ikke ta med kona, kjæringa, det er jo kanskje sitte hjemme og pibe, vi har nok grishyl, så du piber på nyttårsaften, for å si sånn. Nei, det er ikke noe kjæring, vi skal ha med kjæring. Nei. Ok, da sier vi det. Ja.